sørgelige regnskapstall for bransjen i 2007. Det var på en måte sånn jeg den første gangen jeg på en måte jobbet med disse tallene og så på tallene i 2006 og 2007. Så var jeg med dere på møte i fjor, og da så vi fremdeles at det var vekst, men fremdeles svak lønnsomhet i 2008. På det tidspunktet jeg snakket med dere i fjor, så så vi på en prognose for 2008, for regnskapet var ikke klare. Det har vi nå gjort om og sett på det regnskapstallet for 2008 er sammenlignet med. Og den prognosen som vi la frem for dere i Lakselv i fjor, den stemte heldigvis ganske bra. Er du fornøyd med omsetningsutviklingen din i 2009? Nå skal vi se på 2009. Opp med hånden, de som er fornøyd med omsetningsutviklingen sin i 2009. Ja. Det er noen, men det er en del som ikke er fornøyd med omsetningsutviklingen sin i 2009. Grunnen til at jeg spør om noe, det er jo litt artig å se om det forsamlingen her representerer stemmer med den prognosen som jeg har laget nå for omsetningsutviklingen i 2009. Og det dere sier, det var ikke så veldig mange som var fornøyd. Det kan jo skyldes at dere har kjempestore ambisjoner, 25% årlig vekst eller noe sånt, eller at det skal lite til at dere er fornøyd. Så men det var ikke så veldig mange som var fornøyd, jeg merker med det. Er du fornøyd med resultatutviklingen i 2009? Hvem er fornøyd med resultatutviklingen i 2009? Det vil for eksempel si at vi lager betydelig bedre resultater i 2009 enn vi gjorde i 2008. Opp med hånden. Flott. Bra. Men ikke veldig mange. Ikke veldig mange. Var det 1200 eller på 300, 3 millioner eller noe sånt, og så reiste mer enn halvparten seg. Var det sånn de gjorde på det? Dette her er en litt mer forsiktig form da. Vent om 3 år. Vent om 3 år. Flott. Så skal det lyde. Det er bra. Det er jo også litt sånn, nå har jo vi nå tidligere i dag, så har vi jo fått beskjeftet oss med de muligheter og utviklingstrekkene, det sier jeg. Og det er jo kjempespennende og kjempehyggelig. Og heldigvis, jeg jobber i gode arbeidsdager med å generere vekst og utvikling og fremtid. Men av og til, så må vi på en måte se litt på historien og disse taltingene her. Det er det vi skal gjøre nå. Bare for å si litt om omfanget av selve undersøkelsen. Jeg har kikket på 700 regnskap i tidsrommet 2007 og 2008-tallet. Og det fikk jeg fra et utdrag fra Hva i lag med Bakom og Konditorbladet, som de har fått et annet selskap til å lage til. Så har jeg sett på 16 tilfeldige valgte regnskap i 2009, omtrent det samme antallet som jeg gjorde i fjor, for å få frem denne prognosen. Det vi ser her, salgsinntekten i 2007 var 8,5 milliarder kroner. Så var det en fin oppgang i 2008 fra 8,5 til 9,2. Og dette her er ikke prognosen. Dette er den omsetningen som var innenfor bakervarene i 2008. Den endte på 9,2 milliarder, så godt så jeg kan finne tak i det. Det er bra for det. Så er prognosen, altså nå har vi prøvd å kikke hva er regnskapstallet for 2009 her. Da blir det på prognosenivå, men det ser ut som det blir det samme 9,2.